kamp mot Brun Mundal. Hva synes du om kampen? Nei, jeg synes det var en bra kamp. Vi har egentlig full kontroll fra start til slutt, og hadde vel ja, vi burde vel ha ledet mer enn en uten pause, men har mye ball og skaper mye overtall på siden, kommer rundt. Og så var det siste, og så manglet jeg en del i første omgang. Vi får den ene på straffespark, men ellers så var det mye nesten. I andre omgang så ja, ble jeg kommet uttellingen, og så full potent seier og bra innsats av guttene. Bare god natt, så takk skal du ha, og så gratulerer med videre av så mange i cupen. Takk for det.